I høst så det ingen poteter å hente i åkeren vår. Og det jo trist. For noen år siden så kunne vi ta opp bøttevis med gode, store poteter ifra den lille åkerlappen som vi har i hagen vår. Men i år så det altså ingenting å hente der. Hva kommer det av, tror du? Forklaringen ganske enkel. Vi har rett og slett ikke sådd noen poteter i år. Og da blir jo høsten heller ikke noe å skryte av. Det ganske logisk. Paulus tenker kanskje ikke på poteter. Paulus tenker nok ikke på poteter, men han sier noe om å så og om å høste i det andre brevet til korinterne i kapittel 9 og vers 6. Der står det. Men det sier jeg, den som sparsamt sår skal også hauste sparsamt, og den som sår med velsigning skal også hauste med velsigning. Sammenhengen her handler om å gi penger, og Paulus fortsetter med å si «Hver må gi det han har bestemt seg for i sitt eget hjerte, ikke med ulyst eller av tvang, for Gud elsker en glad giver, og Gud mektig til å gi dere alle gaver i rikt mål, så det alltid og i alle høve skal ha alt det trenger. Ja, ha overflod til all god gjerning.» Det altså sånn ikke bare i potetåkeren, men også i det kristne livet, at dersom en sår sparsomt, ja, så blir også høsten sparsomt. I sangen «Kjære Gud, når jeg ber», så står det så fint. «Hjelp meg Gud til å gi både penger, arbeid og tid i den tjeneste der jeg sett, slik at jeg kan forvalte den rett. Gi meg kraft til å dele mitt brød med de mennesker som i nød. Hjelp meg, søke fornying og fred. Hør meg, kjære Gud, når jeg ber.» Jeg har lyst til å utfordre deg i denne andakten her i dag til å tenke gjennom hva du har lyst til å være med og så inn i. Av både penger, arbeid og tid, hva det du har lyst til å være med og høste om en stund? For hvis vi ikke sår, så blir det også sparsomt med høsten.